Det er litt sånn en av mutteren fant den første beinhare sokken under der, ikke sant? Det er litt flau. Jeg har ikke lyst til å vise den frem. Jeg spiller med Picard, og han har ikke løpt en meter siden 2020. Ja, alt er klare. Episode 2, trening 3, kanskje? 4? Jeg vet ikke. Trening 2, ja. Ja, de andre, det gjelder ikke. Nei, i dag så skal jeg stå litt på backen sin. Mye drilløvelser med spill, for det er jo turnering til helgen. Viktig VLP-turnering. Jeg spiller med Picard, og han har ikke løpt en meter siden 2020. Så her må jeg bære det meste ansvaret. Så vi går for mye drilløvelser. Få inn litt overhead på backen, og så er vi klare. Fredrik, hva type drilløvelser skal du kjøre i dag? Jeg tror det blir litt sånn goodfeel-økt med mye baller, få bra tempo i kroppen til helgen. Hadde vi spillet turnering. Ikke så mye statisk kurve. Jeg tror det blir mye fritt spill i dag. Nei, nei, nei. Fortsett med det vi gjorde sist nå. Jobbe med å snu deg, så tør du å la rekken følge litt mer fremover. Så det ikke blir så kort i treffet. Nei. Ah! Jeg må. Flere steg mellom ballene nå. Du ikke tar oppstilling for tidlig. Så de gangene du har tid, bruk venstrebenet. Sånn, ja. Bra. Kom her. Nei! Der, kom her. Bra. Det er greit. Kom her. Flere steg. Bra. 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 Nice. Bra, men de gangene du tar oppstilling litt for tidlig, så går du utover rytmen i slaget ditt. Så når du liksom klarer å gjøre dang, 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 slå, dung, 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 slå, så finner du en rytme. Jeg ser at du har mye bedre rytme. Når du blir litt statisk, og så tar du få steg, så mister du, og så begynner du å bruke hånda. Tenk på at du får med deg de der justeringsstegene hver gang. Kom her. Bra, kom her. Bra. Fy faen, ass. Kom an. Bra. Tørre å slippe hånda di gjennom ballen. Ah, kom an. Bra. Nei. Kom igjen. Nei, se, den var veldig bra den siste der. Trekker du deg litt tidlig. Kom an, ligg på. Ah! Bra. Ikke for rast over der. Jo lenger du klarer å ligge på gjennom der, jo mer kontroll føler du i slaget. Jo kjappere du er over der, det er det samme som vi jobbet med sist. Du merker at ballen stikker litt fordi du treffer den, og så fjerner du deg kontra at du treffer, og så ligger der og styrer litt mer. Yes. Tør å bli med gjennom. That's it. Yes, kom an. Bra. Helt annen forhånd der. Bra. Du ser også at når jeg treffer ballen med volley, så merker jeg at det er en helt annen tyngde i ballen. Kontra når du bare bruker armen. Da kan jeg gjøre nesten hva jeg vil med ballen. Men nå merker jeg, oi, det er litt... Du legger kroppen litt på ballen. Ikke sant? Helt annen tyngde der. Kom an. Bra. Nice. Bra. Nice. Bra. Nå blir det kort igjen. Kom an. Kom. Sitt deg nede når det går fort. Ikke reise deg opp. Kom an. Fortsett med justeringsstegene. Nei! Kom her. Bra. Kom an. Du kan tenke deg at hvis ballen er her, og du sitter nede sånn, hvis jeg nå reiser meg der jeg slår, så vil jeg jo ende med å treffe ballen her, kontra her. Så å sitte nede mens du treffer er veldig viktig.
Kom an. Fortsett med justeringsstegene. Det blir litt for få steg nå. Bra. Bra, kom an. Bra. Nice. Kom an. Det er greit. Kom an. Bra. Greit. Du kan slippe hånda di litt mer under ballen, så du legger på litt bue. Blir av og til litt for rett på. Den går veldig sånn laser. Slipp den ned litt mer. Kom an. Ah! Fy faen. Kjør. Ok. Uvant med å... Men ikke sant, nå slår du bra... Drive der. Nå slår du bra på de banene hvor du kan ha mulighet til å ta steget. Ja. De som blir litt skumle her, når du får bak her. Da slår jeg banen her bak. Ikke sant? For da lar du bare gå bak deg, og så står du bare på armen. Ja. Det vi må gjøre da, er å få kroppen bak, og så ligge igjen med overkroppen her, og så holde igjen skulderen. Ikke sant? Så når den kommer, den tøffe litt halvhengen som du vet at ikke går i bakvegg, få kroppen bak, og så ligge her og styre. Fordi da ser du ofte sånn ut. Ja. Og da blir det for tilfeldig, og så får du ikke noe press bak banen heller. Så jeg kommer til å variere litt mer i lengden nå, så får du noen litt dypere også, hvor du kommer deg bak, og så sitter nede gjennom her. Jeg vil ikke at du skal bli kort i svingen, bare fordi at jeg spiller med god lengde. Kom an. Nice. Her har vi den. Bra. Kontroll på overkroppen. Litt lenger frem. Kommer igjen der. Bra. Her har vi den. Bra. Bare pass på at du ikke er med bakvekt. Flytte det benet så kjapt at du kan føre inn. Ja, av og til så går det ikke selvfølgelig, men bare pass på at du ikke ser sånn ut på en ball hvor du ikke hadde trengt å se sånn ut. Kom an. Justeringsstegene. Bra. Jeg vil at du møter banen. Ikke vent på den der. Samme der. Bra. I stedet for å gjøre den, siden, inn og ta den. Ta bort tid fra meg. En gang til. Nei, en gang til. Stepp inn med venstre. That's it. Samme. Yes. Kom an. Det er greit, kom igjen. Sitte nede. Fordi det er helt greit å sidesteppe til den, men det gjør jo at meg som volleyspiller kan ta to steg nærmere. Fordi du venter til ballen er forbi linja. Kontra at du går inn og tar bort vinkelen med forhånden din. Spesielt om du skal spille backhand. Ja. Fordi du har jo ansvaret der. Han står med backhand i midten. Så det vil være mange baller som dupper sånn gjennom midten, som kanskje er bedre at du går inn og spiller en aggressiv foran enn at han spiller her nede. Samme. Stepp inn. En gang til. Flere steg før du begynner å slå. Inn! Se hvor lenge du venter på ballen. En gang til. Bedre? En gang til. Rett inn. That's it. Den der må du bare få inn. Ja. Fordi du går vanligvis sideveis, ikke sant? Ja. Daniel har skrytet så fælt av en backhand, så jeg tenker at den er hans. Ja, han har bra backhand, men også når du spiller foran. Fordi ballene som dropper kort i ruta der. Bare gå frem, ja. Inn, drive, ta bort tid. Du får jo også mye bedre margin, men når vi ikke slipper ballen, så spiller ballen her nedefra. Kan du gå inn og spille den her? Da kan du altså etter hvert spille 10% hardere på de ballene. Jeg tenkte på det i dag med Paco, han gikk jo alltid inn og gjorde det. Hæ? Paco gjorde det hver gang. Tenkte på i dag vi spilte. Hvorfor funker det ikke? Jo, han går jo bare inn og tar ballen. Yes. Mens du venter på ballen. Han går til ballen. Ok. Tre til. That's it. Bra. Sitte nede. Skulderen din stikker. Bra. Ok. Får vi med justeringsstegen også, særlig på backen. Små steg først. Bra. Kom an. Nice. Du kan gå enda litt mer til ballen på backhand, bra. Kom an. Yes. Gå til ballen. Bra. Bra. Bra, kom an. Kontroll på overkroppen der når du kommer sånn halvdyp. Overkroppen. Bra. Ah, jeg misser aldri. Faen. Ok, vi bytter litt da. Ja, det er jo god vane å aldri misse, da. Ikke stå så langt fremme, så jeg vil ha deg til å jobbe litt mer inn i banen, tilbake i splitten, inn i banen, tilbake i splitten. Og så jobbe med å ligge her med albuene. Samme som med foran nå, at vi jobber med å gå inn og ta bort vinkelen, i stedet for at du skyver til siden og henter.
Spesielt når du møter gode folk, ikke sant? Hvis du ikke er able til å gå inn her og spille ballene her, så får de alt for mye reaksjonstid. Mm. Det er ikke å spille så hardt, bare hver gang noen får for meg til å inn og møte ballen aktivt. Du kommer, boom. Slår jeg drithardt, så kan det enda du bare rekker å blokke. Nå skal jeg ikke spille superhardt, da, men... Bra. Bra. Ikke for å være slem nå, men hvor tror du din primære vekt går nå når du spiller ballene? Det er mye bak her. Det er veldig mye til siden. Ja. Når du får forhandvolen, så liker du å gjøre sånn. Ja. Når du får backhandvolen, så liker du å gjøre sånn. I stedet for at vi nå prøver å komme inn og møte. Inn og møte. Selvfølgelig er ballen midt på, så kan du ikke få noe for det. Men da vil jeg egentlig at du bare blir stående her med bra base, og så skiller den blokken her. Fordi hvis du hele tiden er på vei en eller annen vei, så får du aldri sentrert den kraften inn i ballen, da. Nei. Ha det i bakhodet nå, at du litt kortere sving, så tenk at du legger tyngden av kroppen mot ballen hver gang. Du måtte lene deg litt inn i ballen. Så vi får sentrert alt inn i ballen, så ikke så mye energi flyr til sidene. Kom, man. Hører dere? Og så tenk nå, rekkerning. Det er jo spesielt viktig når du skal spille på den siden her, når rekkerning kommer her nå. Så nå, kom litt nærmere. At du får kjent at den her kommer skikkelig opp her, så ligger du på her før du handler ned der. Fordi når du drar ned hit med en gang, så mister du hele trykket i volden. Jo mer du tør å ligge på her, jo mer fart får du fra skulderpartiet. Og så tenk at du fullfører slaget litt mer sideveis. For du trenger ikke å komme til frontal posisjon her. Hey! Føler du forskjellen? Ja. Ikke sant? Så du trenger ikke å åpne opp etter slaget. Nei. Gjør som du gjør nå. Se på kroppen din der. Ja. Jeg skal ikke kunne se det Adidas-merket når du slår de volleyene. Boom. Bra. Åh, too good! Kom da. Samme i forhånd. Ja. Den armen her kan ikke være der ute. Bedre. Kom da. Pass på den andre armen din. Prøv heller å finne rytme. Yes. Kom da, så jobber vi i beina. Bra. Kom da. Åh, kom igjen. Fram i treffet. Det er greit. Kom igjen. Aktivt inn. Bra. Kom igjen. Bra. Hei. Du merker du trekker deg der? Ja. Føler som treffet er litt sent. Du er litt langt bak deg. Ja. Men det er også fordi at når du forbereder deg, så har du litt sånn stor baksving. Så jeg vil heller at du kommer forberedet her foran deg. Og så heller bruke beinet til å pushe inn. Yes. Få med deg skulderen. Bedre. Yes, kom da. Inn og møte. Inn. Det er greit. Og så tenk når du kommer her nå at du kommer bli med frem. Nei. Nå kutter du til siden i stedet for å gå frem. Bedre, kom da. Du ser når du vrir opp, så ender du sånn semi-åpen med kroppen. Når du vrir opp, kom mye mer her med skulderen. Ikke sant? Så du får den der. Det er her farten ligger. Så fort du er her, så mister du hele, og det blir bare armen som jobber. Yes, kom an. Kom an. Bra, kom an. Bra, kom an. Ikke så stor svinger, rett inn og møte. Bedre? Ikke sant? Du ser, du må bli komfortabel med å trykke til ballen mens du er sidestilt. Ja. Du tenker at for å få trykk, så må du snu deg nesten sånn, og så må du aktivere den snerten. Men det er ikke der vi henter kraften. Vi henter den her med skulderen, og så bli med gjennom deg. Tenk at du holder deg sidestill mye mer gjennom slaget. Ja, liksom, der har du lyst til å slippe hele kroppen, men der må du bli liggende. Men hvor er... Går jeg ikke sånn da? Jo, men når du kommer, hvis du kommer her... Hit? Ja, men når du kommer... Liksom, når du kommer her etter at du har vridet opp bra, ja, så treffer du. Og så aktiverer du. Her begynner du å slå. Og her er du nesten helt, ikke sant? Nå har du nesten ikke noen skulder igjen. Så jeg vil jo ha at du kommer her, og så blir den liggende litt lenger, og så kommer du der. Og så må du gjerne åpne opp etterpå, men du er nødt til å bli med gjennom her først. Før du ser sånn ut, ikke sant? For her prøver du å slå, og da stikker den, og så blir den litt sånn wobbly. Yes, du må bli igjen der med skulderen i treffet. Yes, yes, yes. Lenger frem.
Yes. Kom an. Nei, men fy faen, treffer ballen bak meg. Kom an. That's it. Trenger ikke gjøre så mye med hånda. Bare pass på at du legger vekten på ballen. That's it. Kom an. Snu deg. That's it. Kom an. Sorry. Ah! Yes. Bra. Bedre. Kom an. Og så prøve å aktivere det høyre benet til å virkelig liksom pursue ballen med beinet. Kom an. Ja, mindre sving. Samme bein. Bra, den var fin. Kom an. Bra, mindre hånd, mer ben. Bare sette opp rekkerten og så flyte inn bedre. Kom an. Yes. Kom an. Nå handler du litt for mye rundt her igjen. Ikke sant? Det er key for deg å bli liggende gjennom der. Kom an. Ah. Du merker det, ikke sant? Ja, men ja, det er for at jeg ikke står nok sidelengs. Ja, så hvordan ser det ut når du har ferdig slått det slaget der? Du er ikke sidelengs. Sånn. Yes, du ser sånn ut, ikke sant? Ja. Så du skal treffe den så enormt perfekt for å få den der du har lyst til, da. Ja. Kontra når du holder deg sideveis og så bare pusher gjennom der. Ikke sant? I stedet for å gjøre sånn, så vil jeg ha at du kommer der. Skjønn at den skulderen jobber gjennom treffet. Rett inn. Kom. Bra. Inn. Bra. Inn. Bra. Der var den gamle igjen. Bra. Fordi du trenger, nå slår jeg en ganske sånn bedagelig ball da, som ikke er så hard. Du føler at du må generere mer, men i en kamp så kommer den jo fortere og du har dårligere tid. Så når du gjør det her da, så vil jo ballen automatisk gå mye kjappere ut av rekken din da. Tenker du, Fredrik? Det er for å hente en ting. Tenker det er lys i tunnelen, men mye jobb å gjøre. Nei, men vi kan breake det down litt da. Når man spiller backhand-volleyen, så har du lyst til å, om du har tid da, på en lettball, så har du lyst til å få opp denne skulderrotasjonen med en gang, og så holde seg litt mer side til nettet gjennom treffet, kontra når Lasse treffer at han kommer her, og så ser du at kroppen hans åpner seg, og da er det bare hånden som genererer på slutten, så han har mistet hele det spennet jeg har her nå, har han mistet. Ikke sant? Kontra når du kommer her, så nå ser du at jeg har satt opp det spennet, og så pusher jeg gjennom der, så jeg fullfører egentlig slaget med sideveis, kontra Lasse, han kommer her, og så, ikke sant, da er jeg nesten mer på vei energien min den veien enn inn i banen der jeg har lyst til å spille. Da. Så det er ikke noe poeng å ende opp her når du har spilt volley. Da har du sannsynligvis ikke snudd deg nok. Sånn? Men ligger du her? Bra. Bueno. Vanskelig. Så vanskelig å lære en gammel hund å sitte. Det som er så morsomt er at det er en lettere bevegelse enn det han gjør nå. Han har et vanskeligere teknisk lag, altså teknisk sett som han gjør nå, enn det jeg prøver å vise han. Jeg prøver egentlig bare å forenkle banen på rekkerten hans litt. Men jeg er også litt sånn... Det skal bli gøy å se seg selv. Man tror jo man ser ut på en måte. Men jeg tenker at... Jeg er nervøs for å endre for mye. Jeg går ikke så drastisk i verks når han skal spille turneringen. Nei, det, jeg tror ikke det er det som kommer til å avgjøre turneringen. Men det vil jo... Det er så viktig å bli påmynt om hvordan man skal gjøre det. Jeg har jo hørt dette før, for sånn 4 år siden. Hva sier? Jeg kan bare gjøre 20%, og da må du gjøre 80. Ja. Kom an. Se. Synes vi skal fortsette litt med nettspill, altså. Ja. Bak kan du finne ut da. Måtte tenke litt inspirasjon nå. Men vi spiller den forehand-volleyen, hvor du kommer inn og så tar bort vinkelen i midten. Så vi spiller... Så legger vi på en overhead også. Så vi kjører 8 baller. Vi gjør den her. Du starter her. Begynner å rotere skuldrene. Inn her, tar bort vinkelen. Pass på at du kommer nå, at du ikke kommer her. Jeg vil at du ordentlig kommer inn og så tar bort vinkelen der. Så kommer du tilbake. Spiller jeg en backhand volley, og så cross, og så spiller jeg en høy her i midten, for å hjelpe Picard her, så han står med, han skal ikke spille backhand volley. Og så kommer vi frem igjen, så jobber du frem her, og så spiller du forehand volley, backhand volley, og den der igjen. Boom. Nice. En til. Opp med hånda. Nei. Det er greit. Få med deg rotasjonen nå. Bra, men du ser at for meg så slipper du den rotasjonen i skulderen alt for tidlig. Jeg vil at du ligger mer her gjennom treffet. Få med deg den venstre skulderen. En gang til. Ok, back and volley. Bra, kom an. Ned i beina nå, lengde. Bra. Ok, dårlig ball av meg. Kom an. Ned i beina. Bra, kom. Bra. Bra. En her overhead. Bra. Vi har litt mer lengde på de. De lander her. Ja. Det er liksom rett i drive-zonen for han som står her. Kom an. Opp med ryggen. En gang til. Åh. Ikke vent på den.
Tenk mindre spinn, og så mer effektivitet inn og ta den tidlig. Tenk mindre underspinn. En gang til. Inn. Bra, og så aktiverer det benet, så du kommer ordentlig inn der. Kom an. Inn. Ok, back and volley. Kom an. Inn med den bare. Bra, kom da. Kom. Kom an. Nei, sorry. Ja, men det er sånn som skjer i kamp. Kom an. Inn og møte, inn og møte. Kom an. Bra, en gang til. Ok, en gang til. Inn. Bra. For jeg vil at du kjenner den følelsen at du får med deg det benet. Ja, det gjør jeg ikke noe. Ikke sant? At den ikke henger og sleper etter. Ikke sant? Du får benet, og så kommer... Kom an, igjen. Bra, men tenk når jeg slår at du kommer sånn, og så flyter du bare inn. Yes. Yes. Tenk at det blir en rytme. Dung, dung. Kom an. Kom. Kom. En gang til. Men tenk sant, når du tar splitsteppet nå, tenk at du lander litt med vekten fremover, sånn at du flyter inn i neste, så det ikke blir sånn, ikke sant? Så du må skifte vekt, at vekten, du flyter inn i ballen. Stå litt bredere. Der da, ned med rumpa. Ok, men nå venter du, og så bare faller du inn. Tenk bare split, og så kommer beinet med regelen. Kom an. Bam. Bam. Litt tidligere med beinet ditt. Bam. Bam. Ok, igjen. Bam. Bam. Ok. Bam. Bra. Bam. Nei! En gang til. Kom an. Bra. Bra. Problemet er på ballene som er her og ned, hvor du tenker at du skal generere så mye underspinn. Litt mindre, bare mer her. Ja. Jeg vil høre litt mer av den. Boom. Trenger ikke å legge på så mye med armen. Fem til. Yes, samme. Bra, kom an. Kom an. Jeg vil ha mer her. Ned her i bena hvor du stresser motspilleren. Bedre. Bedre. Litt dypere. Ok. Litt kortere. Litt kortere. That's it. Det er volleyen. Kom an. Ikke så mye bakspinn. Kommer her. Inn og møte. Kom an. Lengde. Nei! Kom igjen. To til. Mindre backswing, for du ser. Nå er rekkelen din. Her bak. Ja. Jeg vil ha her. Inn. Mer effektivitet. Kom an. Bedre, kom igjen. Rett inn og møte. Kom an. Du venter på. Du går her, og så spiller du der. Jeg vil ha her, inn og spille. Kom an. Frem med hendene. Lenger frem med hendene dine. Lenger frem? Jeg vet at det er unaturlig, for du har hatt forberedelsen her, men prøv å forberede litt mer foran deg. Kom an. Kom der. Kom an. Yes, yes, gjør det, og så bare stopper du der. Kom an. Kom an. Kom an. En gang til. Mer inn i ballen. Du tror du går inn i ballen, men du går nesten bare sideveis. Kom an. Inn. Inn. That's it. En gang til. Inn. That's it. Det er bedre. Det er bedre. Kom igjen. Få skulderen din. Bedre. Kom an. Kom an. Bra. Snu deg enda litt mer. Du ser, fortsatt så går de hit. Ja. I stedet for at de piercer liksom ned gjennom her og havner. De går veldig mye rett inn i hitting-zonen. Kom an. Snu deg mer. Hør dere? Kom an. Bra. Frem med rekkelen din. Få bedre forberedelse. Kom an. Kom. Bra. Kom an. Kom. Nei! Kom an. Ikke trekk deg fra slaget. Bra. Bra. Kom an. Kom an. Der, ja. Så tror du kommer den kroppen din bli med der. Kom an. Kom an. Kom an. Kom an. Kom an. Kom an. Ok. Kom an. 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 Fem baller til. Frem med albuene. Opp med rekkelen. Ja, det går ikke kort. Kom an. That's it. Herregud, altså. Kom an. Ikke prøv å ikke ta, slå for mye. Bare bruke farten min her nå. Inn. Møte banen. Kom an. That's it. En gang til. Møte den lenger fremme. Bra. En gang til. Bra.
Det er brutalt. Ja, det er ingen lek, det. Da hadde du begynt å gå i dybden, du innser hvor dårlig volley du har. Nei, men det er jo mange forskjellige volleyer, ikke sant? Den han har funker bra hvis banen kommer sakte. Ikke sant? For da har han tid til å svinge sånn, og legge underspinn, men når banen kommer litt fortere og han har så stor sving, så blir han alltid enda opp litt seg. Så vi må ha en volley for hvert slag som kommer til oss. Vi kan ikke ha en volley for alle slag. Hvis han kommer banen kjapt, kan det være blokkvolley. Kommer han medium kjapt, må vi ha halvveis forberedelse. Er det pløse? Ok, da kan vi ha stor sving. Så det er litt det å tilpasse seg til hva slags ball som kommer. Altid foran kroppen, ja. Men svingen vil variere, avhengig av hastigheten på motstanders ball, selvfølgelig. Hva tenker du selv om det man har gjort nå, Lasse? Nei, det er jo alltid slitsomt med noen sjekker hva du har gjemt under senga der. Dagens. Det er mye lydekanin da. Det er mye rart der. Så, det er litt sånn en av mutteren fant den første beinhare sokken under der, ikke sant? Så det er litt flau. Jeg har ikke lyst til å vise den frem. Men du må bare bite i det. Litt av noen metafora, Fredrik. En beinhare sokken inne i Göteborg-sengen, ja. Åh! Ja. 1-0. Ja. Vi går til 7, da. Fy faen. Hei. Nå kommer han i beina. Hva står det nå? 1-1? 1-1. Faen, var langt poeng, altså. Det var langt. Nei! Her har jeg deg! Det er bra. Blir anpusten, jo. Ja. Det er ikke jeg. 2-1 til meg. Bra slag, da. Jævlig bra slag. Det var heldig for meg at vi spiller cross. Ja. Se nå om du kan komme. Tør å ta litt mer sjanser i første volleyen. For jeg kommer litt for lett inn i poenget og kan vinne å lobbe. Sant. Oppa. Cyberchoke. Nei, men fy faen, hva er det spretten her? Da er det 4-1. Har du fått 2 poeng? Ja, ja. Burde ha hatt 7 i laget her. Nei! Ja. Sånn er det. Litt sidepin enn vi hvordan, og Fredrik har sagt. Har du kalt det cyberchoke? Det var ikke noe rekkert igjen å slå på siden. Kom da. Nei, ikke én første som har gått inn. Nei.
Kom da. Nei! Hei, bra! Ja, matchball. 6-3. Det er sant, du har 0% første serv. Den går inn. Bra. Bra. Vamos. Bra, Lasse. Selv med brista rekker. Tenker jeg skulle en god lob på backhanden igjen, så bare stemmer den og lefty. Ja. Det er helt jævlig. Oppsummering, dagens trening. Nei, jeg synes vi fikk slått mye ball. Jobbet med litt småting. Mental breakdown. Mental breakdown på slutten. Nei, men det, du ser jo også når vi begynner å spille poeng nå, da faller han litt tilbake i gammelt mønster, hvor han tar bollene veldig sent, så jeg får veldig god tid når jeg er bak. Så det er jo et av hovedtingene vi må jobbe med fremover, for at han skal ta bort litt mer tid fra motstanderen. Ja, det var litt mye bollene. Ja. Ja, det gjør at jeg får så god tid, at jeg kan lobbe, jeg kan spille Chiquita. Jeg føler aldri at han liksom har meg på etterskudd på nett. Så der ser dere hvor viktig det er bra at du spiller til Tarbrug. Kjøper sånne jævla strikk. Man bare føler på at man må gå. Ja, den du setter tilbake. Ja. Den fester i gjæret. Den burde du hatt, egentlig. Den kan man sette i gjæret også, så kjører sidevei sånn. Ja. Nei, det er tungt. Altså. Det er tungt å, trene med The Mentalist. Breakdown hver gang. Nei, men det er jo, som jeg sa, en eye-opener. Det er litt tungt, men viktig, da. Tungt, men gøy, da. Skal man komme seg opp fra 250, så er det det som skal til. Da må man kunne krige litt. Jakten på topp 20? Ja, jeg tror at den faktisk er live når den kommer ut. Ja. Men, meg og Fredrik gikk gjennom summene i går på rankingen for å finne ut hvordan... Jeg tenker heller at det mål, hvis han breaker nå, så må målet være å holde seg der. Ja. At det ikke viser at det er et flaks resultat, men at han liksom... Men jeg har jo tatt poeng alt jeg har vært med etter det. Ja. Ja, men at i desember at du fortsatt er der, da. Ja, det hadde vært jævlig kult. Men at du hopper inn kjapt og så ut. Jeg går jo glipp av... Det er 4 eller 5 MPT igjen. Jeg får bare spille 2. Så det er litt dritt. Spiller 1 FIP i Afrika, da. Ja, jeg blir med, altså. Se om vi får en sponsor.